Tirsdag i neste uke åpner lærings- og opplevelsesenteret romskipet Aurora på Andenes. Det mange ikke vet er at store deler av norsk romforskning også foregår herifra, og at verdens mest avanserte forskningsraketter sendes opp fra rakettskytefeltet. I løpet av noen år vil det sannsynligvis også sendes opp satellitter fra rakettskytefeltet på Andøya. Men hvorfor er Andenes så godt egnet til dette? Vi ligger langt nord, vi ligger ute på kysten, vi har ikke noe folk som vi må skyte raketter over, og vi har store havområder som kan ta imot de rakettene og de motorene og instrumentene som detter ned igjen etter at de har gjort sin misjon opp i verdensrommet. Vi har også en del utstyr som støtter disse rakettoperasjonene, som de store lasersystemene oppe på Alamar, vi har store radarsystemer som gir ekstra data i tillegg til det rakettene selv måler. Det fine med Andøya og Andøya rakettskytefelt er at vi har ordnet et system som gjør det sånn at det raketten ser opp til en bestemt høyde, og det disse bakkeinstrumentene ser opp til en bestemt høyde, er sammenfallende. Og det er den eneste plassen på jorda hvor dette kan gjøres, og derfor kommer forskere hit til Andøya.